Og folkens, da har jeg kjøpt meg helt nye sko på løpelabbet. Dette er løpeskoen som skal få meg til å løpe bedre, nå som jeg skal få opp tiden på bane. I dag så skal jeg kjøre 10 ganger 200 meter. Klarer jeg det? Det får vi se. Fader heller, de skoene her var veldig, veldig fine. Passet veldig bra. Så takk til løpelabbet som hjalp meg med dette. Hvis dere trenger sko selv, eller ser på teknikken deres, eller har noen smerte eller plager som er foran løping, så hjelper de der med glede. Har du noen mål, eller? På 3000 meter? Ja, under 10 meter. Det jeg liker med de er at de sitter, som du sier, veldig tett på foten, og så er de ganske, ganske stramme i overmaterialet, så de sitter veldig godt på i høyre hastigheter. Ja, det er kanskje litt. Jeg vil egentlig si at dette er det ideelle. Så er det hastigheten på høyre siden. Så tar jeg sosial på stabilitet. Nå sitter det bra. Men som sagt, når det blir for lett, så er spørsmålet hvordan er stabiliteten? Eller trenger du ikke... Se på her da. Da ser du jo på en måte akkurat hvordan du lander. Så hvis du hadde på en måte hatt noe overpronasjon for eksempel, så ville det vært en ganske stor vinkel her, inn i ankeleddet. Det, for meg ser det veldig stabilt ut. Så jeg tenker definitivt det er en sko som du... Ja, den kjentes veldig bra ut, og lett og fin. Jeg vil nok ikke da den ned i størrelse på grunn av den mensen, for da tror jeg du fort kan få blå tær og begynne å trekke til deg tærne. Da får man ofte spenninger oppover i legemuskulaturen, og det kan sette seg i knærne blant annet, som kan få øke muskulaturer og sånt. Så, jeg synes disse har kjent veldig bra ut. Da er det klart der. Runde 1, 200 meter. Første runde, målet er 32 sekunder på alle runder. Det vet jeg ikke om du klarer. Men du begynner et sted, og så ser vi. Ok? 1, 2, 3. Det er 5 minutter pause mellom, så det er grå pause, 29.30, klart i hvert fall under 32 da, så skal være snitten på alle runder, så vi får se, kjenner syre bygge seg opp som fader, så vi får se, så er det en vann, det er en nybegynnerfeil, jeg drikker kaffe mellom pausene, uansett det er første økt, det er samme som at jeg kjørte knebøy, og til korona, plutselig har jeg et 100 kilo tungt. Så har ikke det noe med virkeligheten å gjøre på hva jeg er kapabel til, hvis du skjønner. Det handler bare om å begynne å trene igjen, så kommer han dit. Så dette blir veldig, veldig bra. Først kan jeg løpe på bane. Det blir kult å løpe systematisk. Se hva vi lager da. Veldig spent på hva jeg klarer å holde her. Hvis jeg klarer å opprettholde tiden, så er det jo sykt bra, men det vet jeg ikke om jeg klarer. For det er en dårlig form mot løpinga. Men det er et bra utgangspunkt. I ræva og låra. Klarer faen ikke å gå engang. Merker at jeg har så mye pump i lår og rumpe. Jeg klarer nesten ikke å bevege meg. Av alt jeg noensinne har gjort, etter 2 set nå, så har jeg aldri kjent det pumpet før. Så er jeg på det nivået at jeg klarer nesten ikke å gå. Så kjenner jeg at jeg mister så mye melkesyre. Så kjenner jeg at jeg mister nesten litt koordinasjon, ikke sant? Så jeg skal ikke si at jeg skal gi meg nå, men jeg vet ikke om jeg klarer noe særlig mer enn dette, altså, før dette gir seg. Om det er forsvarlig i det hele tatt. Dere får kommentere dere hva dere syns. Fy faen, brutalt, men tiden var bra. 2 runder på 29. Ja, det var bra, bra. Det er bedre enn i hvert fall det jeg frykta. Du, det er ut som jeg klarer å løpe en til en gang, ja. Jeg gjorde maks. I maks. Okay. Hvor mye pause? 5 minutter, så det er lange pauser. Men allikevel, altså. Det er... jeg kommer 100% til å snuble rett over ringen her, hvis jeg... Men det er tungt fortsatt, altså. Med bare 5 minutter pause, hvis du er maks. Bare dere har 10 minutter, liksom? I hvert fall 8. Ja, det er såpass. Ja, ja. Når vi har, i hvert fall i sånn konkurransesesong, så er det sånn minst 8. Ja, ikke sant? Hvor mange runder løper du av? 6 eller 5, eller er det 10? Kommer veldig an på, men...
si hvis det er oppladning til konkurranse, kan det være så få som 4 eller 3. Det er bare maks. Men du trener mot 3000. Ja. Så da bør det jo være litt syreøkt. Ja. Så da er det ikke så dumt med korte pauser. Nei. Men så, hvis vi trener for å få bygge fitness, da har du kortere pauser. Men da løper du ofte også, ikke 100%. Nei. Du løper kanskje 85-90%. Ja, ikke sant. Og så har du heller mange løp, kortere pauser. Så, for da er det mer sånn kvalitet, så hvis du trener på akkurat distansen, da heller løper du 100% og så lange pauser. Ja. Ikke sant, ja, det gir mening det der. Så jeg må prøve meg litt frem, altså. Men, brutalt. Det er ikke noe lek det jeg driver på sånn. Hvis du får mye styr i toeren og sånn, det er bare å legge opp beina her. Det er det, jeg stekker litt ut. Ja, stekker ut. I pausen. Men altså, ikke sitte vanlig ned. Nei, ikke sant. Det er det jeg gjorde, vet du. Du blir drept. Du fikser det, ja. Takk for tipsa, gutta. Brorsan! Halla. Du, nå er jeg på banen her. Ja, ja. Og jeg løpt... Nei. Jeg har brukt litt tid. Jeg løpt bare to runder. Hæ? Jeg har bare løpt to runder nå. Ja, ja, du har kjørt to drag. To drag nå. Så ringer jeg deg nå, for nå har jeg så melksyre i ræva og låra. At jeg klarer nesten ikke å gå engang, altså. Ja, riktig. Så spørsmålet er, skal man fortsette med jævla intervallene? Fordi vi kommer jo bare til å snuble i beina, eller som bare øke bil, for nå har jeg tatt kanskje 10 minutter pause. Det siste etter, for jeg har vært helt... Nei. Jeg har vært helt drept. Da har du svaret på at da du ikke, har du ikke frist nok muskulatur, da får du ikke noe kvalitet. Da er det bare å gi seg. Ja, ikke sant? For at det er greit. Men jeg fikk to bra kvalitet. Det blir jo ikke, liksom, første gang du løper på banen eller sånne ting, så blir det ikke akkurat sånn 100 på hva du klarer, men det var greit. Du får jo ganske godt svar på at... Den melkesyren... Det er langt ifra optimalt i muskulaturen din da, ikke sant? På grunn av styrketrening og ting du har gjort. Men det er jo... Altså, hvis du gir noen 4 måneder uten trening, så er det jo ingenting som er optimalt, og man kan begynne der da. Nei. Men det jeg skulle si... Ja. Den melkesyra jeg hadde i ræva låra nå, den tror jeg med hånda på hjertet jeg aldri har hatt før i mitt liv, uansett hva jeg har gjort. Glem 10 ganger 10 med 1 minutt pause i bøy. Altså, ja. Fy faen, jeg klarte nesten ikke å gå vanlig, altså. Og det var etter to set. Men da ble det jo, men greia, ikke sant, dette her er jo egentlig, jeg synes det er litt morsomt også, fordi du aldri har gjort det før, ikke sant? Nei. Og så ble det jo, så sier du at det er 8. Så greia er at da har du... Joakim har veldig peiling. Han har vært en av Norges råds på langrenn. Veldig sterk, helt bistyr. Ja. Prøv å ringe han når jeg skal ha et tips. Før, så får du kjenne på hva det er faktisk, det der med åpningsfart, altså det der med å holde igjen, det der lille giret, men det har du ikke klart å holde igjen, ikke sant? Så ja, jeg kjørte fullt opp, ja. Og stokk stiv, ikke sant? For da ble det 100% egentlig da, på to stykker, ikke sant? Ja. Og det er den der nøkkelen, så neste gang så kommer du tilbake fra å løpe 4, da kommer du tilbake fra å løpe 10. Ja, riktig. Men heller på 90 da. Godt jobba, kompis. Velkommen til løpsverden. Ja, jo takk. Jeg er glad at jeg i hvert fall tok de to under 32, så da er det bare å bygge opp kondisen og kroppen deretter. Da er det i hvert fall tegn på at det er noe fart. Yes. Ja, fart er det ikke noe tvil om at det er noe galt med, i hvert fall. Nei. Herlig. Gleder meg. Takk for tips, Joachim. Ha det. Greit, da gir vi oss. Fy faen, jeg er helt ærlig innrømme å si at det er viktig å være smart. Uansett hva jeg hadde gjort denne økten her, så ville ikke jeg klart målet mitt neste uke. Så, der er jo heller en test. Fikk fortalt meg, løpt nå 2 runder på 29,5, begge to, med 5 minutter pause mellom. Så fikk jeg så mye syre at jeg faen klarte nesten ikke å gå engang. Og det er tegn på at det er dårlig form. Altså, muskulaturen er ikke vant til liksom, det trøkket der, med den pausen og så videre. Det er bare så enkelt å trene opp. Det er bare å tilvende seg til det. Fader, det her kommer til å bli spennende, ass. Jeg tror det kan ha en bra utvikling på selve kroppen min også. Når denne løpeformen har tatt seg ordentlig inn. Så det jeg var redd for når jeg kom hit, det var først og fremst at jeg kom til å klare å holde fart over tid, så jeg klarte tiden på 32 sekunder. Fordi målet er 10 set. 200 meter på snitttid under 32 sekunder. Og jeg var redd for at jeg ikke kom til å klare det ett set engang. Det klarte jeg 2 set på nå, med 5 minutter pause, og det er det pausen skal være. Så det var jo i hvert fall en sånn check, gull, av veldig bra. Så er det bare å få utholdenheten og restitusjonen og så videre. Så tikker vi inn ett set til. Og så har vi alt sammen, og da begynner vi å bli ganske fit for å ta
en ny test på 3000 meter. Så det blir dritbra. Ok, folkens. Da var løpingen over. Fy fader. Det jeg fant ut nå var at jeg har veldig høy kraftutvikling i beina og låra og trent veldig bra, som gjør at jeg klarer å ha en høy toppfart. Men muskulaturen min ikke i nærheten av å takle den maksimale kraftutviklingen over den tiden. Og bare stivna jeg helt, så det tegn på at kroppen må tilvennes masse. Så det som skjer er at når du ikke har løpt sånn som dette, så klarer ikke kroppen din å prestere over en viss laktatlevel, som heter. Så hvis du presterer over så mye intensitet, altså maksimal kraftutvikling, så vil du bygge opp mer melkesyre enn hva du klarer å kvitte deg med. Det er det som gjør at du blir så stivna. Og når jeg kjørte all in, så bare bygde jeg så mye laktat, altså melkesyre. Altså jeg gir nesten sånn som dette her, altså etter to runder. Så det var faktisk en ny opplevelse som jeg ikke har kjent på veldig, veldig lenge. Og det blir dritkult. Neste gang skal jeg ha med en kompis som er råbra trent og har veldig mye større peiling enn det jeg har på selve løpinga. En tidlig toppidrettsløper i langrenn. Så der skal vi løpe sammen de 10 rundene, og så skal jeg lære masse av hans dine tips. Så det blir veldig kult. Det gleder jeg meg til.